Hei dere, i serien Kristrix så vil jeg gjerne vise dere enkle måter å gjøre hverdagsmaten litt vassere på. I boka mi, Kristrix redder hverdagen, så er det flere av de. Det er masse Kristrix, og det kommer til å komme mer her på kanalen, jeg lover. Fordi Kristrix, det er superenkle greier som er med og bare gjør liksom fiskepinnene for de helt magiske. Puffa gresskarkjerner, det er altså noe som kan løfte opp en hver rett. Og det er superenkelt. Det her er helt rå gresskarkjerner. Det jeg har gjort med de er at jeg har kokt i godt saltet vann, og helt møre ser sånn her ut. Neste steg nå, det er rett og slett å spre det på et brett. Litt olivenolje. Sånn her, inn i ovnen på 200 grader i 20 minutter. Det lukter fantastisk, og jeg vet det blir godt, så jeg blir umiddelbart sånn kjempehumør når jeg tar ut ovnen. Inn i ovnen, 10 minutter til. Som lovet, varme, sprø, salte gresskarkjerner. Ha det på et glass etterpå, og bruk det i hverdagen. Misbruk gresskarkjernene i hverdagen.